Hei sann, god jul til dere alle sammen. Jeg tar turen ut I fjellet her innerst I Tessungdalen. Det romjul, det faktisk snø, blåser en del, og det ingenting som bedre enn å bruke disse dagene her oppunder Hardangervidda. I dag har jeg tenkt å ta dere med på noe mer enn en vanlig skitur. Jeg vil dele litt av den utrolige lokalhistorien som sitter I disse fjellsidene her. Fra de legendariske smedene til en skipioner som tok med seg norske tradisjoner helt til California. Men når man ferdes her inne på denne tiden av året, må man være forberedt. Derfor tenkte jeg at jeg I løpet av turen skal vise dere litt av utstyret jeg har med meg I pulken. Alt fra teltet til det helt nødvendige sikkerhetsutstyret. Så bli med meg på en kombinasjon av historisk vandring og praktisk titt på vinterlivet I fjellet. Alt utstyret må ut av bilen og over I pulken. Det et lite puslespill som må gå opp før start. Vinden står allerede rett ned til Sundalen, så her gjelder det å sikre alt godt. Ingenting får lov til å ligge løst I dag. Jeg var spent på om det var nok snø, så jeg startet optimistisk med skiene på beina. Men det varte ikke lenge. Det var bare å spenne dem av, kaste dem på pulken og ta beina fatt. Jeg klatrer oppover fjellsiden, og for hvert skritt blir det både brattere og mer vind. Plutselig tar vinden tak. Den så kraftig at den kaster pulken over ende. Og det skjer ikke bare én gang, for å si det sånn. Omsider når jeg platå under Ånundkleivnuten. Her bestemmer jeg meg for å sette leir for kvelden.
Men med 17 meter i sekundet i kasta skal det vise seg å bli alt annet enn en enkel jobb. Når du står midt i det, helt alene på fjellet, med vinden piskende i ansiktet, er det ikke alltid like lett å tenke klart. Jeg kjemper med teltstengene, men jeg ser i ettertid at jeg burde gjort det stikk motsatte. Jeg skulle brukt skiene til å sikre teltet først. Det var marginer som skilte fra at hele teltet bare seilte av sted med vinden. Vinden gjør virkelig alt den kan for å hindre meg. Det føles som en brytekamp mot naturkreftene. Til slutt må jeg bare innse at fjellet vant denne runden. Jeg går for plan B og trekker lenger ned i fjellsiden for å finne mer le. Det blåser bra i fjellet i dag, altså. Steike. Den første leirplassen min måtte jeg bare forflytte meg med teltet så best som mulig. Så kom jeg ned i en dump her, da, hvor det var bitte litt le. Men det var dårlig festet til pluggene da. Men heldigvis var det litt av steinrøys rett ved siden her som jeg fikk løsnet noen steiner og få brukt som anker til bardunene. Så det var en av de mer tricky oppsettet av telt jeg har hatt på en stund. I hvert fall litt av en sånn vinterdåp da. Så nå ja, godt å komme inn i teltet, men nå må jeg få pakka ut og få litt varme i ting her, så det begynner å bli ganske kaldt på tærne, kjenner jeg. Ja, alle steder. Ja. Litt fyr på primusen, tenker jeg. Det blir bra. Da jeg kommer meg inn i teltet. Jeg har varmen på. Nå skal jeg kose meg med kakao. I påvente av at det skal bli middag. Jeg har prøvd å være litt føre var i dag, så jeg hadde med varmt vann på termos. Så jeg slapp å styre med det første kvelden i hvert fall. Etter det teltet i vindvær som jeg holdt på å styre med i stad, så går jeg for en dobbel kakao. Det blir bra. Og etterpå så blir det skikkelig middag. Vegetable chipotle chili with rice. See here if I want it. Det var godt.
ikke, det var mye mat da. Men. Så spise det en orker. Jeg får kanskje gå over Bardunen en siste gang før jeg legger meg. Det er alltid greit å dobbeltsjekke den. Det var chili den her, ja. Det var helt sikkert. Det her må være mat for to. Det er jo steike så mye. Da klokka rekker blitt 9:30 på kvelden. Var akkurat ute en siste tur. Om jeg skal tørre å si det, så har det kanskje løya bitte litt. Det kommer noen skikkelig vindkast, så det blir ørepropper i natt, altså, for det her er ganske... Skal han sove, så er det ganske greit. Men er det bare en ting å si: god natt, og vi ses i morgen. God morgen. Det er heldigvis litt lunere i dag. Det er vind fortsatt, altså. Jeg sjekket det var -9 grader ute, men nå har jeg fått lunk på fyren, så nå ja, er jeg pluss 10 grader oppunder taket her inne i teltet i hvert fall. Så det er litt deilig. Klokka rekker blitt 9:30. Egentlig ja, ikke noe hastverk i dag. Det jeg glemte å si var at når jeg gikk jeg fulgte jo et sånn skuterspor i går innover dalen og opp på fjellet, men jeg stoppet så vidt og hilste på en kar som bodde faktisk helt innerst i dalen her. Jeg glemte selvsagt å spørre om navnet hans, men han har visst vært på der ingen skulle tro at noen skulle bo. Så ja, det var heldigvis skutersporet hans jeg fulgte opp på fjellet her da. Ja, det var noen høydemeter, så jeg var glad jeg bare gikk på beina. Altså det hadde vært tungt med ski. I dag tenkte jeg skulle bare utforske litt fjellet i området her. Se hva det har å by på. Jeg lar teltet stå her. Ser så at jeg kunne finne en annen teltplass, men ja, nå står det oppreist, og det var jo ikke sånn alt for mye snø, så det var litt vanskelig å feste de her snøplugga. Det her står det i hvert fall oppreist, så kan vi holde dette som base. Nå er det bare å få seg litt frokost og kaffe, kjenner jeg. Det skal bli godt.
Siden jeg ute på tur her i romjula, og kaffen fortsatt noenlunde varm, så tenkte jeg å fortelle bitte litt lokalhistorie. Vi befinner oss nemlig i et område med en helt spesiell tradisjon. Tessungdalen var selve hjertet for smedkunsten her oppe under Hardangervidda. Smedene her hadde et utrolig rykte, og det ble sagt at de aller beste ljåene i landet, de kom nettopp herifra. Midt på 1800-tallet var det nesten som en liten industri her oppe. Bare se det for deg, nærmere 250 smeder var i full sving her i dalen. Og den mest kjente smia, den lå på gården Nordskolbø. Den ble bare kalt for Storsmia. Og der jobbet det 8 mann side om side, og de lagde utrolig 10 000 ljåblader i året. Men ljåene skulle ikke bare brukes her lokalt hjemme. De ble solgt over store avstander. Og noen valgte den tøffeste veien. De dro lass med sånn skiskjelke med 300 ljåer hele veien herifra over Hardangervidda til Bergen. Og derfra ble ljåene solgt både videre til Færøyene, Island og faktisk helt bort til Russland. Og disse ljåene ble også godt kjent gjennom skreppehandelen her i området, og de nådde ut til Telemark, Agder og Buskerud. Og dette industrieventyret varte helt fram til 1930-årene, og da begynte dessverre ljåsalget å gradvis gå tilbake. Men nå kaffekoppen snart tom, så nå får jeg begynne å gjøre meg stand og komme meg ut i fjellet. Og litt senere så skal jeg fortelle om en annen tinndøling som har satt merke på verden. Det knallvær på fjellet i dag. Jeg litt spent på, det noen kast i vinden, men jeg får se når jeg kommer litt mer opp i høyden hvordan det Men tenkte jeg skulle gå vestover. Kanskje jeg får et glimt av Kalhovd hvis jeg kommer langt nok. Vi får se. Men får se hvordan føret uansett. Akkurat nå var det fint. Med kursen satt mot sørvest, ender jeg opp noen kilometer lenger vest for Løkenuten.
Finner en stein som gir le for den friske trekken, og setter meg I sola. Her har jeg en helt utrolig utsikt utover Rosjå, og videre innover mot Kalhovd, Mårsnos og Synken. Selve Hardangervidda ligger der og venter. Når man driver og smelter snø, sånn som jeg gjør akkurat nå, så la faktisk han Hiking Hansen ut en veldig fin video om det karbonmonoksid som oppstår når man blant annet smelter snø, da, når får den kalde kjelen på flammen. Så ta og sjekk ut den, det var mye nyttig info der, altså. Greit å være påpasselig. Jeg har lufting her og lufting I luker her, så sånn sett er jeg ikke noe redd for det nå. Men det er greit å være obs. Nå er det vel bekommet lunsj, det på tide. Og heldigvis så har jeg kaffe. Når vi snakker om smedene og tradisjonene her I Tinn, så det en mann vi ikke kommer utenom. Han ble født her I Ausbygde som Jon Torsteinsson Rue. Men I USA ble han en legende under navnet Snowshoe Thompson. Jon utvandret som mange andre nordmenn til Amerika. Han var da bare 10 år, og havna til slutt midt I det store gulleventyret I California. Men det var ikke gullgraving han ble mest kjent for. Det var den utrolige innsatsen som postfører. I 20 år frakta han posten over den enorme fjellkjeden Sierra Nevada. Og hele en postruta hans var på hele 300 kilometer I knallhardt terreng. Og amerikanerne, de kalte han til slutt bare Snowshoe, altså truger, men sannheten at han aldri brukte det. Han brukte, som mange nordmenn, han brukte langrennsski. Akkurat slik han hadde lært her hjemme I Norge. Og på den tida så hadde de færreste I USA sett noe lignende, altså ski. Han fløy over snøen der alle de andre måtte gi opp. Og han ble en ekte skipioner som lærte amerikanerne hva skisport faktisk var. Og
I dag ligger Jon begravd i Nevada, men minne om han lever i beste velgående her i dalen også. Hver eneste palmesøndag går det et eget turrenn her i Tessungdalen til ære for Snowshoe Thompson. Så det er ganske stilig. Kvelden kryer på seg, så nå får jeg komme meg inn i teltet igjen, og så får vi kose oss der inne hvor det er litt lunere. Da klokka rekker å blitt 7:30 på kvelden. Jeg var akkurat ute og tok en titt på månen. Det var en liten måneskinnstur der ute. Det var veldig pent å se på fjellet når det er sånn snødekt og opplyst av måneskinnet. Det er noe spesielt med det, altså. Det er godt og kaldt her ute, men heldigvis her inne i teltet så har jeg 2 plussgrader. Men jeg tenker jeg bare skal ta det rolig resten av kvelden. Det er sånn sakte TV. Venter på at vannet skal koke. Det er bare å la havregrøten stå og godgjøre seg bitte litt. Når man ferdes i fjellet på denne tiden av året, så er det en ting som er viktigere enn alt annet: utstyret. Det er nemlig stor forskjell på en liten rusletur og det å være rustet for fjellets krefter her oppe under Hardangervidda. Jeg tenkte å vise dere hva jeg har med meg på denne turen, og hvorfor akkurat dette utstyret er helt avgjørende for det jeg mener er nødvendig for akkurat en slik tur, da. Det aller viktigste i sekken på vinterfjellet er spaden og vindsekken. Mange tenker at spaden bare er for å grave sittebenk i sola, men det er faktisk ditt viktigste livreddende verktøy. Skulle være snu, som det fort gjør på fjellet, er spaden det eneste som kan hjelpe deg med å grave deg ned i le. Vindsekken fungerer som et lite bærbart hus. Det veier jo egentlig ingenting, tar liten plass, men i en nødsituasjon så gir det en ly for vinden og holder det i hvert fall relativt lunt. Så det er en billig livsforsikring å ha med seg på fjellet. Sovepose, den er beregnet for skikkelig minusgrader. Så mitt tips er i hvert fall: sjekk alltid T-komfortgrensa på posen din. Det er det som forteller hvor kaldt det kan være før du faktisk begynner å fryse.
Og husk også at godt liggeunderlag er minst like viktig som soveposen, for kulda fra bakken stjeler varmen din kjemperaskt. I denne Arctic beddingen, da, som er egentlig en seng på tur, så har jeg faktisk 3 liggeunderlag. I bunnen så har jeg et bamse, så har jeg et oppblåsbart, og til slutt et sånn kjent sånn vaffelliggeunderlag helt på toppen. Da er jeg helt sikker på at jeg ikke får noe kulde fra bakken. Når jeg går inne på fjellet, så er det jo fjellski som gjelder. Det er forskjellen fra vanlig langrennsski er først og fremst stålkantene, og at de er bredere. Stålkantene er helt avgjørende når du møter skavler og isete partier, gjerne i litt skrå bakke, for da klarer de å bite seg fast, og skien bare skjeiner heldigvis ikke av gårde. På denne, så vanligvis bruker jeg bare disse kortfellene. Jeg lar dem pleier å sitte på, for da klarer jeg å klore meg opp bakker uten å tenke på smøring og bakglatte ski. Og det er jo ingenting som er å sette innover fjellet og lage sine egne spor. Det er gøy. Og på vinterstid så har man jo med gjerne mye mer utstyr. Og denne gangen er ikke noe unntak, så da har jeg med utstyret i pulken. Og det er jo en viss trygghet at man på en måte har alt nødvendig utstyr med seg med på lasset. En av fordelene er jo at jeg slipper å ha all vekta på skuldrene og liksom drive og balansere på det på ski. Og på pulken så ligger jo utstyret relativt lavt og stabilt. Men husk å pakke det man har bruk for i toppen, da, sånn som dunjakke og termos, så man kommer lett til det. Vanligvis så legger jeg fuel og brenneren, teltplugger og sånt noe i bånd. Videre så har jeg pakket elektronikk, jeg har ekstra utebukse, klær, skift. Så fikk jeg nye vindvotter til jul. Og vindvotter, det redder fingra i kulda og vinden på fjellet, altså. Kjører dunshorts også, det synes jeg er veldig behagelig, for det blir fort kaldt på rumpa. På overkroppen nå så har jeg både ull-t-skjorte, ulltrøye, fliksgenser, skalljakke og dunjakka. Mat gjør jeg ganske enkelt. Jeg pakker både i pose og boks. Og sist, men ikke minst, så bare nevne det som er liksom hjemmet ute på turen i fjellet. Det er jo teltet. Jeg bruker et Barents Outdoor Finse 3 Polar. Det var jo han Fjellmann 77 som fikk overbevist meg til å skaffe akkurat dette. Det er jo et sånn reindyrka vintertelt. Det jeg liker med det er jo at det er god lufting og smarte løsninger, gode solide glidelåser og gode stormatter som man får luna ned i teltet, sånn at det står som støpt når vinden tar tak. Det er jo et tremannstelt, så det gir meg jo rikelig med plass. Fordi plass trenger man egentlig når det er vinter. Man har med seg utstyr, skal lage mat, og jeg får jo pulken inn i forteltet, så det er kjempekjekt. Og det er jo en egen følelse når man er her ute i romjula, og jeg biter i nesa ute, men kommer inn, og der har man plussgrader inne i teltet. Men i hvert fall med det utstyret her, så har jeg i hvert fall en solid base, og utstyret jeg kan stole på selv under de verste forhold. Det jeg anbefaler, pass på å ha faktisk de tingene som utgjør en forskjell, og for å ha det komfortabelt på tur. For det er ikke alltid det går etter planen. Og jeg tenkte at for at du akkurat skal få det litt enklere, så har jeg laget en pakkliste som jeg selv bruker, og er tilpasset meg.
som jeg skal legge ut, sånn at du kan laste ned i beskrivelsen. Så jeg håper du kan få nytte av den, og kan prøve deg på fjellet om vinteren du også. Det er en annen følelse å være på fjellet om vinteren. Ja, det kan være kaldt, men det er også en større frihet, synes jeg. Man kan liksom skjære tvers over frosne vann. Men nå har jeg sittet og skravlet her mer enn lenge nok, så nå tenkte jeg skulle få pakka dette her ned, som jeg sitter og prater om, ned i pulken. Sånn at det er romjul, så må hjem og feire nyttår i morgen. Sånn. Det var derfor jeg brukte steiner fra haugen der borte til å ankre teltet, for støtte på is ikke mange centimeterne ned, så jeg bøyde den her da. En casualty. Men. Sånn, da starter turen hjemover. Jeg tar beina fatt, for det er så skarete og isete at de bakkene jeg skal ned har jeg ikke lyst til å stå rett ut. Det var ganske bratt opp, så jeg skal ned 250 høydemeter, så ja. Vi får se. Jeg i hvert fall begynner opp mellom ura her med støvler, så får vi se.
Det har vært en utrolig fin tur her i fjellet, og jeg er glad for å kunne ta dere med på denne turen ut hit i romjula. Det er noe helt eget ved å kombinere den friske lufta med de historiene som har vært her før oss. Enten det var de smedene med sine jålass, eller om den legendariske Snowshoe Thompson. Jeg håper du har hatt nytte av at jeg viste frem utstyret mitt. For de av dere som er nysgjerrige på detaljene, så har jeg lagt ut en komplett utstyrsliste for vinterturer i beskrivelsen av denne videoen. Der finner du alt fra teltet til de små sikkerhetsdetaljene. Da er det bare å si tusen takk for at du ble med på turen. Og jeg ønsker dere alle en fortsatt riktig god jul, og ikke minst et strålende godt nytt turår. Og vi ses på neste eventyr.